de seguir con el menor de los minutos para ir. No, Det var ikke så stor delay nå. Mm. Vi er ferdig nå. Ja, nå er det slutt, Martin, dere. Mm? Ja, butikken må tenge. Ta en dutt og tenge, hva da? Ja, butikken. Ja, butikken? Ja, men så er det et eller annet jakt og rymme det hele. Den må ha strypa den før den har satt det 3 ganger 4 ganger da. Jeg leste at hvis du går over 100 gigabyte så strypen til 3 megabyte. Jeg gikk på den her, og så skrev jeg at det ikke skulle bruke mer enn 3 megabyte nå. Og nå ser vi streamen går flytende, tror jeg. Så da må jeg strupe 50 gigabyte før det skal strupes, da. Det er greit at hvis du lurer alle kundene med å gjøre det, så er det mange som blir lurt, altså. Ja, det kan jeg ikke gjøre noe. Jeg følger det som står her på nettsiden deres, så har jeg det som kaster 499 her, og så blar du helt nederst her da, så står det at alle ubegrenset datahastigheter blir redusert til 3000 megabit. Når du har passet 100 gigabyte, ja. Ikke 70. Nei. Jeg vet hva som er det kunne. Jeg har noe brus ut fra her, om det er rutsj eller hva det er sånn, da. Jeg klarte å sitte her i tørst, jo. Hæ? Jeg får en boks inn, samme av deg. Jeg drikker ursen nå, jeg. Hva da? Jeg får slett å kjøpe den. Nå er husbygget her, jeg. Nå er det på fly. Jeg tror det er oppdatert faktisk hele tiden. Mm. Nå, de kan ikke komme og si til meg, ja, men det er oppdatert i seg på fotball. Fyrfeir, er du ferdig? Ja. Vi knaller det på...
det, ja. Jeg måtte knyte den i sted. Jeg kan ta den der. Så kan du kjøre bort til pumpa, du. Kjøre bort til pumpa? Skal du gå dit, du, altså? Nå får jeg nøkker nå, jeg, kanskje. Ja. Nå får vi ha hatt denne, jeg. Takk. Trenger sikkert ikke å justere skjæte ut bort dit, da. Ja, det er langt å kjøre. Husk på, det er bare de pumpene helt borterst der som har diesel, da. De helt ytterst, ja. Filmer meg selv. Her, ja. Blir som ponderen, du, nå. Hva skal du spise ferdig? Jeg er ferdig med å spise. Ferdig med å spise, jeg. Da vet du, Marius. Telenor er en struper mobilnettet før du har nådd grensen. Det skal han få høre på mandag, skal jeg si. Telenor skal ikke strupe hastigheten dem på ubegrenset abonnementene sine før du har nådd 100 GB. Men de struper det når du når 70 GB, skal jeg fortelle deg. Gjør det. Det skal jeg få høre, altså. Det skal jeg få høre. Det går jo sånn, da. Nei, har du på den siden? Nei, det er jo begge sider, da. Har du på den siden, ja? Ja. Det er bra, det. Pardon, you. Ja. Yeah, you say something there. Det må jo være... Jeg vet ikke hva du snakker om, jeg. Ja. Jeg vil gjerne det, ja. Ja, jeg vil gjerne det. Fyll på, da. Det er 200 nå. 10 liter er 200. Det blir bare 20 liter der. Ja, fyll på det du mener selv, da. Hvor står det en dusj på huva? Hør du det? Skal du ha også? Du ja, ta med en til inn i bilen, og så tar du en cola, da. Skal jeg ta med to? Skynd deg nå! Skal jeg ta med to? Nei, jeg skulle ikke ta med cola til deg også! Nei, vil du ha ut? Ja, ta ut da. Så 34 liter nå. Jeg fyller bare på, jeg. Fyller til 800 kan jeg gjøre, da. Ja, fyll på det, da. Jeg har jo 552 kroner, ja. Vi får jo penger om fredagen. Ja, hvor mye uke? Ja. Hvor mye uke? Ja, det er mandag, torsdag, onsdag, fredagen, 5 dager, da. Ja.
Du har den, skal det bli min eller? For du har den, nei, jeg har den trådløsruteren her. Bilen tørst, filmer pumpa, ja, filmer pumpa. 800 kroner har vært det. $800 in diesel. Den på den gold-bilen der. Ja, og det andre? Ja, den med det. Hva? Er det glass som gjør det her nå? Ikke mye. Ja, det er for en kvittering på den. Ja. Oi. Oi. Men jeg ser du har det på kassa her. Jeg kan kunne ta bilder av den. Tusen takk. Ha det da. Gud hjelper oss om 800 kroner sine. In diesel. Den fylt ikke full tank da. Det vet ikke. Det var ikke et full tank. Det var ikke full tank. Har du ikke igjen, Luka? Hæ? Ja, den sto nå oppe da. Da åpnet han seg igjen for at det var noe som sto i veien. Så han var ikke låst den, nei. Hæ? Hæ? Hva du sa? Du sa hva? Jo, men... Det vet jeg ikke, tror jeg kofferten. Kofferten var litt lenger til venstre, tenker jeg. Men nå ser jeg jo ikke om det starter opp her. Jeg tror jeg har lagt den her bak i om, men det er ikke ditt. Hæ? Den her. Du legger noen nede i døra her, ja. Det er lavet nå, eller? Ja. Ingen som venter på pilsen. Nei. Har du skrevet opp og sånn, da? Nei, jeg skal gjøre det etterpå. Den kan bare kjøre på deg, eller? Ja, den skal gjøre det. 85.
Ja, men jeg kan gjøre sånn, vet du. Henger igjen. Ja, du skal ha her, ja. Nei, jeg skal bare trekke en gang på den. Ja, den du kan ta først. Ja. Hva gjør med den da? Synes jeg der, du har en kuk. Hæ? En kuk. Hva da? Kjør litt lenger frem, så ikke jeg rygger nå. For den har bil foran seg. Kjør litt lenger frem. Skal den rygge nå, altså? Ja, men kjør litt lenger frem. Oh. Kjør bare litt lenger frem. Stopp! Nå kan du stoppe. Tilfelle han rygger, sa jeg. Ja, ja. Hva som skal skje her? Nei, jeg skal bare trekke på det. Hvorfor trekker du på den der? Det er sånn. Den? Ja, ja og så... Ikke noe mer? Kan jeg sette den der nå? Hæ? Nei, du, den steller seg bak deg. 11.75 Stokkeback transport. Stokkeback transport. Du venter på den der da? Sikkert for at du skal ta av blinklyset ditt. At det står i ro. Ja, den kan kjøre rundt. Det er så mye er det per liter da, 1799. Ja, 1799. Står det flere bak i deg? Det er så 77. Sånn, ja. Ja, og så har du... Har du skrevet fra dashboard også, da? Jeg har skrudd rundt, jeg skjønner for å finne hvor jeg hadde på tanklokk igjen. Det er så kjekt å se... Jeg ser det der, men du får sånn kjøre tilbake med det du vil, du, nå. Kjør tilbake hva for noe? Hva er det da? Du hadde det ikke på. Åja, du har gjort sånn der, ja. Ok. Du greide ikke å kjøre bort dit. Nei, jeg var ikke sikker på hvor siden jeg hadde tanklokk igjen med en gang. Det var litt stilt i toppen. Skjønner du? Ja. Det hender det, vet du, at det kan bli litt stilt. Det var jævlig stilt. Hello, Astrid Os. Hæ? We are on the way from Oslo in Norway to Trondheim. On our way home. If you click on this link, then you can see where we are on the map in real time. GPS and you can see where we are.
We are on the, in Norway, we drive on the right side of the road. But this is the same direction. So if you lay in the left lane, you can drive a little bit faster than the speed limit. On Google, you can write 110 to mph, and you can see how fast we are driving. Yeah, that's I'm driving 20 km over the limit. So it's correct. That's correct. Not here. Not on the motor road. The main road don't have speed cameras. They only have 110 and things like that. But when we get off this road, then we get to a road with speed camera. But we know where they are. Yeah, in Oslo, in a big when you drive into the big city. The big road is everyone is laying in 120. 120 and all up to 140 in close to Oslo. Jeg spør om bilen din automatikk i manuell. Ja, it's automatikk, yes. Diesel car and automatic. It's so relaxing in cruising. And I also can use the adaptive cruise control. I don't use that now. Andre avkjørsel. I should go to the left. Hesten skal dit da. The horses. Og lastebilen da. Big trucker with the horses inside. They are like automatic. When I took my driver license, I took the manual one, so I can drive the manual and automatic. But the people are getting the license now is getting automatic, usual. Det her er bare infinitivt. Ja, ja. Awesome, shine, same. Astra, you said Vella McDonald's, you have them in Norway. I don't know. Yeah, we have McDonald's in Norway also. Yeah, we have McDonald's in Norway also, but we don't drive into McDonald's to get some real food. If you want some real food, we go to a motel or a hotel restaurant or something.
It's my mother. Astrayo said he's she your car assistant. Yeah, it's my mother is the car assistant. My mother. Oh. Mama. Or say it's my mommy. Selskapet, altså. Det er vært ut, jeg har been in a family 50 years of we come from we have been in Oslo to some family that have been married for 50 years, so it was a gold marriage stuff. She was your GPS lady. Oh. I think you can begin to screw again there. Astrayo said giving you the directions. Hotman Matt said does your mother play by? Where I should go, so it's no problem. No, she don't play WoW. She plays some small... Ikke WoW, ne? Small Steam games. Some small ones. Like... hva heter det? Zuma. She plays some Zuma and... card games on the PC. She have a laptop. Ikke min interesse. Games like World of Warcraft isn't... Ser ut som det regner borti der, men... Mm. Jeg synes det bråket så gærlig med hele taknakket oppe nå. Ja. Jeg vet ikke, jeg begynner. Svingen. Er det høyre eller venstre svingen? Det var venstre svingen, sa jeg. Begynner jeg å ta det oppe da? Nei da. Er det ikke så varmt det da? Jo, jeg synes det er alt varmt. Nei, da lokker du oppe i cellen da. Men det går rett av meg. Du trenger ikke ha den helt opp, da. Med samme lyden, da. Nei, det blir ikke så gærlig, land. Akkurat samme lyden der som den er helt opp, selv. Ja, nå er det her er det stille. Ja, nå kjører vi jo ikke 120. Astrayo said she must join our grid. Nå kjører vi ikke 120, eller da? Gjør den da. No, she don't play any... She don't play any games that have with that kinds of things. She only plays small games on Steam. Har ikke tid! She haven't had the time to play. Sånn at her skal reagere han nå. Hæ? Hun skal reagere han nå. Ja, var det noe sånt i nærheten her, da? Jeg sto der oppe her. Ok, hva er fartsgrensen her, da? 70? Du må ta den riktig vei, da. Eller holde den. Eller du kan holde den sånn, så retter den seg opp. Advarsel, sorry. Ja, den trykker den blå, da. Rota. Ja. Ja. Den
Men for 100 under 70 da, hvis det 70 fartsgrense. Advarsel. Fast hastighetskamera. Begrensning 70. Ja. Jeg kan ha lyd på den vel. Hæ? Har du hørt Raiding Tonight, Astros? Her står den. Det 72, det. Her vil jeg ha med speedkamera. Nå var advarselen informasjon riktig. Grønn eller lu? Ja, det var riktig. Ja, den går tilbake selv. Nei, gikk tilbake. Den gikk forsvant fort. Det var teit da. Jeg rakk jo ikke gjøre sånn engang. Nei, det var teit. Idiot. Trondheimsveien kjører vi nå. Den heter jo ikke det hele veien igjen da, så. Nei, den gjør ikke det. Nei, for vi kommer på E6 igjen. Trondheimsveien heter det. Vi kommer på E6 på Ølsvei. Det er gjennomsnittsmåling også. Det er noe til. Hæ? Ja, det vet jeg ikke, eller. Står du der da, tar jeg det? Du ser det her. Nei, det er ikke det. Vi kjører den så rolig, da. Du står der borte der, da. Sånn en pirkevei. Jeg vet ikke om jeg venter å se, da. Og se om det står en annen del. Ettersom de kjører så rolig, mener jeg. Astraios said he think he said he working until 11 om kvelden, maybe then. You gonna play some? I'm not home before very late. We have 34, not miles, but 30, we have 342 kilometer, kilometer before we are home. So we are not home before around 1 o'clock tonight. So I think around half one tonight we will be home. Maybe. So it's will be very dark and in the middle of the night. All that is on traffic. Han er engelsk, så han forstår ikke. Hæ? Han er engelsk, det forstår ikke han. Nei, jeg vet at han ikke skjønner hva jeg sier, da. Så det depends on the traffic on the road, but we should be home at around 1 o'clock tonight. 1 o'clock GMT plus 1 time zone. Så 70 der, da. Skal jeg lanse nå der? Legge ned sånn? Ja. Ok. Skal du ha biler? Astraios said no, you drive so fast, it take you 3 hours. 3 timer? Ja, vi må nok ha 3 timer, for vi bruker jo... It depends on the road, because I don't drive faster than... Folkman Matt said why you drive so far, bibli dem. I've been on a... El Toro 1970 said half past midnight. I've been at... someone in my family have been married for 50 years. And we was there and celebrated that, so... So, Saturday... Astraios said he think you home before midnight. Yeah, we'll see. We'll try. We'll see what happens. But with this slow turtle in front of me, then we don't be home at that hour. Du røker da, men... Nei, det skal jo ligge nærmere. Vente litt da. Ta neste. Legg deg nærmere nå, at du ser om det er klart bortover deg, hvis det er mulighet til å kjøre forbi. The Citroën in front of R is driving like a turtle. So I'm not sure if I getting home to midnight. Nei, det er nærmere nå, for nå er det slette. Ser du for?
Folk må nok sette over i lang tid. Det er klart. Det er sånn du vil gjøre det, vet du. Legg deg litt nærmere, ser du klart. Astra har jo sett den jo overtekt dem. I usually don't drive more than 10 or 20 over the speed limit somewhere, so it depends really on the traffic, because we can't be taken in control. It's very expensive in Norway. So you, Astra just said to beep your horn for them to drive more fast. So you need to know the road. No, I don't do that. I don't use the horn for I don't misuse the horn. For both for that. You can get a ticket for that also if the police see you. Jaktskolen, ja. Okay. If you use it all the time. That will have been very bad. Not so nice. Det er så mye foran her nå, jeg. Hørte Trygbo, holdt på. Jeg har jo sett i bit meg hun at slag drives like an old lady 200 i opptøtt og spør. Han har glemt. Hæ? Det var noe, har du glemt henne da? Jakkene mine har jeg tok på meg med dem hit. Det er noen jakke her da. Åja. Åja. En strikka jakka. Det vet jeg ikke. I beep my horn. Ja, han ligger her igjen. Så får han bare ligge igjen da. Drivers like the old lady to her. We can't do that. It's not nice to do that in Norway. Nei, jeg har fått med dem som skal ha fått med mannen meg. Jeg tror det er bedre strikka jakka henger igjen. Eller den andre jakka henger igjen. Samme det. Foran når vi kommer opp til fyrløpet. Trenger jeg ikke noe full, Ellen. Hæ? Jeg trenger jeg ikke noe full, Ellen, sier jeg. Hva da? Den der hvite og svarte jakka. Nei, sånn. Jeg lurer på om den hang igjen. Nei, den skal ligge bak den. Har du kjørt 120 mil til sammen? Ja. Han sier at han har kjørt bak den trege kjellingen her, så han kommer til å tuta. Tuta på hva du har fått. Astra også sagde Jepp this morning i beep it many time and the old lady gave med the middle finger. Jepp this morning I beep it many times and the old lady gave me the middle finger. Maybe you deserved it then, you honked your horn too much. Honk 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 honk. Remember if you typical on American movies, you can see in the text when people are honking that it's saying honk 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 honk. Honk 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 honk.
Men det har vært å hente seg en bil som ikke har bakgrunnen. Den har ikke glass i bakruta. Nei, den er plastikk, ser du. Kjører vi forbi den helgen nå? Ja, nå kjører vi forbi elgen. Nå skal vi stoppe deg. Elgen i store elgen. We are going to... if you're still there, Astreos, we are... Astreos, jeg driver like av tøkken. Yeah. We are going to stop and look at the biggest moose in the world. Norway has the biggest moose statue in the world. The people in Canada have the second one, and when Norway built this one, they Mats said the trolls of the road. They in Canada was jealous on us. They didn't like that. Yeah, not so many trolls on this road. But we have maybe in the old fairy tale, it's a lot of trolls in the mountain in Norway. Astreo said why? That means two trolls. Terningen er, eller noe sånt, ja. Men jeg vet ikke om han mener trolls som i skriver han da, i historiebøker. Ja, sånn, ja, ok. Yeah, so you can see that we have the statue is of a big silver moose. Or like in Norwegian, it's the name Elg. We're going to watch an elg. Big statue of an elg. Or in English, the moose. Moose or something. Moose. Moose. I'm not sure how it's pronounced. Astreo said you should mark A, driver, black sheep list, forbad driver, turtle driver, rogue driver, etch. No. That have no meaning because the people that are driving, I don't think they are watching so much. Don't they so much internet? Astreo 7 put their registration plate ID on the forum. I can't do that because I can record them with video and playing it online, but I can't write it. I can write a long list, but it will not help because the a lot of the bad drivers in Norway is old people. Typically the slow ones is old people and they don't know what the internet is. Almost. Det har jo blitt jævlig fin vei her, da. Det er langt til den elgen, da. Jeg vet ikke, jeg klarer ikke helt å kvassere meg igjen, da. Nei, ok. Du er på syrlingsveien, da. Ja. Åmot. Hopper du veien? Det er Åmot. Åmot. Vi må jo først komme opp på fjellet, da. Nei. Jo, den står jo på fjellet en plass. Nei, han står ikke oppe på fjellet, elgen, nei. Han er fjell på hver sky, men vi er nede i dalen. Ja. Rena, eller nede, ikke Rena, men Storevdal, eller et eller annet sånt. Han står på, han skjønner jo hva Storevdalen han står i. Han er ikke på fjellet, det. Ja. Han er nede i dalen. Er langt hit enn da? Nei, det skal ikke være så samme. Nei, for nei, passer vi i Rena snart, eller? Der har vi jo den der fabrikken og greiene der. Ja. Og da kommer babu. Ja. Babu, baby. Så vi må... Astreo said then if you come no way I can check your black sheep list for the driveren vi på natt dem. Ja, vi passer dem på etter ena, så er elgen, vet du. Hva han skriver på nå? Det er syr, så du får lest. Don't do that. If you honk your horn too much here, then police is on the way.
Du vil ha tuet seg igjen. Jule Osen Ren, ja, Røndalen da. Ja, det må komme vi til helgen etterpå etter her. Det er vi snart. Filner said good evening, Holy Frame Company. Good evening. Og det er nedpå her, ikke kun lån toalett, det er det. Ja. Nå skrev vi en good evening, Holy Frame Company. Det var der jeg skulle egentlig ha ikke gått inn på. Butikker. Der er noen av dem, det er stille, ja. Stille dem. Det er bortpå der jeg skulle ha satt meg dritt ut midt på gulvet der, men det. Orkman Matt said hello. Good evening, Honey Frame Company. Hello. Hello. Still no... Astraios said easy police in Norway, babies. Orkman. Isn't... I don't know about that. They haven't done anything to me, so I have nothing. Astraios said they don't have a gun, so thanks. Don't have so much bad things to say about them. I think the police in Norway have the ability to have a gun on them, but they must have a very, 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 very big reason to pull their weapon. They is almost so they need to call into to headquarters before they pull the weapon Australia out. Said in Texas they use big guns. So it's Orkman Matt said boost your mother have a twitch. So it's so no I haven't twitch. So it's twitch. So strong security here. Jeg har ikke twitch. In Texas they use big guns. Yeah. Han kjørte fel, han kjørte skutt til Bergen. Hvem da? Bussen stod til Bergen på. Her står det, does your mother have twitch? No. No, she don't... She don't twitch or don't anything on the internet. She only plays some small Steam games. Like Zuma. Did you search up the game Zuma on... Steam, that is the game she is that is the most advanced game she is playing. Jeg har ikke tid til å høre på noen andre ting. Jeg har på mange andre hobby. She haven't any haven't time for anything else. She have some other things she do. Kilometers through the hour hold. And there we have a little bit of... Huh? Astraios said you could get tied to find Herbst Minna for your charity. Little bit of shape of being there. No, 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 no. You could get there to find Herbst. Mine for a guy. I don't think she want to... play any game. Astraios said, does she like play that. Bingo Bells? She played the bingo for many years ago. But she is out with some friends and stuff all day, so she is not in front of the computer so much. Kommer vi til helgen, vet du? Lysholm said, where are you? Lysholm? If you click on this link, Lysholm. There. Streamelement said, glimse.com. If you click there, you can see in real time where we are. Det passer til Rena, vi nå. Real time viewing on where we are. Astraios said he started to play bowls, but it's all very old, man. Very old, man. I started to play bowls, but it's all very old, yes. Man. Yes. Maybe that's correct. Are we to the music? Orkman Matt said mother and son bonding session playing video games. Mother and son bonding session playing video games. I don't know about that.
ned i dalen, og så bortover, og så bortover der, så kommer elgen igjen. If you guys stay on the stream now, in a while now, we come to the big silver moose. Moose. The world biggest moose in the world. Norway have that statue. The biggest statue in the world of a moose. You can even see his balls. They have done a good job. Asklai og Seb, du driver all the way og svappe driver. No, we don't swap driver. I like to drive all the way down and all the way up. I like driving, so I like to drive all the way. Oh, du var det, du. Hans mamma said moose. Yeah, moose. The biggest moose in the world. Astrid har sett stille med, are you ready to see this big moose? It's a statue, but it's the biggest statue in the world. The people in Canada was very jealous when Norway got the biggest one. Because before the Canada had the biggest moose, but now the Norway have it. Astrid har sagt, did you ever play Euro Truck Simulator? Hæ? Stillen har sagt, yep. Astrid har sagt, very cool game. Very cool game. Yeah, I haven't tried Euro Truck Simulator. I haven't played it so much. Astrid har sagt, can you touch the moose or is it good barrier? Der står kylken Elgin. Oi, det var en Tesla. Velkommen til store vrar. Yeah, we can touch the moose, so it's no barricading around it, so it's you can touch it and all, but you can only touch the feet because it's so big. Ja, nå drar vi den her, da. Ja, du ser noe fort, han får til å kjøre forbi, da. Ja. Her var det regnet av, altså. Det er jo takket være at når han gir på han, så har han alle kreftene med en gang. I Teslaen? Ja, du har jo det. Det er jo Ja. Så det er ikke noe sånn at det er meg når jeg gjør sånn. Nei. Så brukte jeg jo nesten 2 sekunder på at han skulle ta en gang. Ja. Og der har du med en gang han trykker det på pedalen, da. Jeg har ikke kunnet kjørt deg, da. Det risker du kjørte. Er det mange som har Tesla som har kjørt? Please hold, said you can touch it. Yeah, det er mange... Dolphino understrekk fish said brake pass driving unless you overtake trailers. Det er mange som har hatt en Tesla stått parker. Det er svar der, vel? Trykker han på gassen, så kjører han på noen. De snakker med hverandre her. Ja. Driving, overtake trailers. Yes. Astrid said, can you jump on the top and sit on it for a photo? No. You can't do that because over big. It's too slippery to be able to climb it. Please hold, said, no, you can. You need a big crane then. You have to have a big crane or a big ladder to climb on and sit on the top of it.
I have seen some picture on the internet that someone have managed to sit on the top. But it's a very high one, so if you fall down, you can really hurt yourself. Da, nå ligger han der. Hæ? Nå ligger han bil nummer tre der. Kjøpte vi to til. Nå kjører han faen meg forbi igjen. Haha, det kjører han forbi begge de to der nå. Astrayo said Google said that Canada now has the tallest moose. No, that's... MBO 007 said last boss now. Then you need to check the date of it, because that's not true. The Canada don't have the biggest moose anymore. So it's... that's not the real fact. Astrayo said it would make a very cool photo though if you got to sit on the moose. Kan hende de har bygget her som større. Nei, de har ikke, jeg har ikke lest noe om at de har bygget sånn at de har blitt større. Jeg har ikke gjort det. Men hvis de setter en lue opp på den, så blir den større. Ja, ja. Men dyr i seg selv er ikke større der for lær, for de får en lue på huet. I remember they put a hat on the moose in Canada, and then they said it was bigger, but that is not real, because the moose was the same size anyway, because it got a hat. It didn't count about that. So Orkman Matt said 10 people watching. Wow, big party. Yeah. That's cool. Huh? 10 personer som kikker på streamen. Astrayo said, guy, can you check Google to see who has the tallest moose? You can even find the YouTube document. Astrayo said, it's safe for me that Canada beat Norway, am I wrong? No, they didn't do that, because the people in Canada, they put some hat on the moose. So det er 17 år langt over den her linjen da. So they are actually cheating, because the moose isn't bigger. Astrayo said the place in Canada has the biggest moose because they put stuff on its head. Yeah, it was something like that. You can find a lot of the document or something on YouTube also. They have some video about it. I don't remember where on YouTube, but you can find a reportage on YouTube about the biggest moose in Norway. I think you can search for on YouTube biggest moose in the world. Write that in YouTube and you can I think you find it. Then they are also telling it there. Jeg synes det er mange av vi langt den. Hæ? Skiltet med din har jo stått for lenge siden. Orkman Matt said, can you do impression of moose? Så vi gjør svært skilt. Ja, at Erlingsen går over. Nei, ikke den tre varselskiltet, nei. Andre pappskiltet, andre svære skiltet. Ja, det så ut deg, ja. Neida, det så jeg. Hvit, stort. I don't know where to begin about that. I don't know. I don't remember how the sound of the moose is. Stillener said, how long time till we pass by the moose? We passed the sign a while ago, so it must be soon. Thank you.
var et stykke du måtte gå for å komme ned til elva. Det er noen hytteveier her. Kjøpt ja, det virker å ha regn bort i denne. Just ahead, 5-10 minutes, I think. Astraios said, can you touch the moose balls? Ashing for our friend Healy. No, you can't touch the balls because it's too high. It's really big, so it can't be so big. It's very high up. Det var jo rena, altså. Astrid også sa, «Jeppi read some Canada people wrote, «Hey, gøyna kom to nova en blå vatt nova en mose, is that possible?» That will have been something, then it will have been a big media storm if that will have happened. Then I think people in this place of area have been so mad that they will have been building an even bigger one if they have done that. Orkman Matt said very excited, excited, like Bobby og Skill. Stream Element said thank you for following Stillene. Thank you for following. And if you also want to give some donation or something, you can click on the subscribe button. Yes. That would be very cool because I have 4 subscriptions now and my goal is to get to 10. That would be very cool to come to a 10. A nice and round number. Nice and round. Ja, vi må passe det her. Da vi her, vet du, først. Nå har jeg kjørt forbi for lenge siden, jeg vet. Har vi kjørt forbi elgen, der? Nei, jeg har kjørt forbi det folk kan. Det står et skilt borti som sier hvor fort du kjører. Fart, ja. Det må jo ha valgaks, da. Ja, fungerer plutselig skilten. Jeg tror ikke den fungerer på heller. 59. Sikkert den som bor her som ville hatt en sånn enda, vet du. Hatt en, ja, begynne å... Folk som bor her og... Gårdstuen, eller hva fanken. Folk som går langs veien og... Ja. Folk kjører jo som regel i 80-60-sonen nå. Ja. Skjer noe nå? Slutter de alle sammen, da? Det er plutselig opp i 70 igjen. Hæ? Det er plutselig opp i 70 igjen, liksom. Nei, så jeg hoppet de til hele gjengen, da. Øverst oppe her, ja. Står det noe tal. Der står det hvor mange som kikker på. Øverst oppe her. Alle. Astraios said you must overtake this slow turtle. Alle 12. It's very hard here because the road in Norway is 80% of the road in Norway is shit. They like to throw the money out of the country instead and don't use it for infrastructure in Norway, so they so the road we have here is not fit to take over some people. Can I do it now? Nah. So it's very hard to bypass some people because of the road need to be Dolphino understreak fish several these fine no wine. Ah, it's fine here, but with the traffic that are in all of the roads,
In all of the main road in Norway, there is too much traffic. There is too much traffic on the road, so they should have been double the size of it. They should have been double the size. Where they put the money, they give it to other countries instead of using it on their own people. So the government in Norway, they are prioritizing all. They are prioritizing all other countries and prioritize Norway at last. Usually the countries is thinking about the country first and then other countries after. But Norway is doing the complete opposite of that. Hvorfor ikke regner det nå? It's like in the US, Trump like to have America first and other world second. That's a good thing to take care of your own country first. And then you can help other countries if you have the means to it. But the main focus should be your own country first. And then, because if your own country is strong, then you can help other countries. But Norway don't do that. Norway is doing other country first and ja, ikke noe mer lang their own second. Mm. Er vi fremme snart? Astrayo said why do they do that? Trump Christina placed lookout for trolle i høy terad out of he in Norway country. Ikke det snart er diskusjon om det da. Lot of road that are bad. Jeg synes jeg er en av skal komme han også. Altså. Det er skiltet borti her, du kan umulig å sette skiltet borti der. Det er sikkert skiltet som står på Elvedal, at det er de Elvedal. Nei, det var ikke den trekantskiltet jeg så, så. Det var en svær oppløsningsskilt som stod der. Astrayo said the APS people create up, drive it, like sheet list with a list of registration of bad, drive it, slow turtle, drive it, troll, drive it, hvor mennesker nekter han kusina trapp. Moten er det en, tenker jeg. Nei, nå skal han... Nå er vi jo... Vi er ikke så langt unna nå, sånn. I don't drive so much on the countryside to have the need for that. Rasta, det er ikke det mye det der elgen er. Ikke Rasta, da. Trump Christina Trasset, haha, slow purple, it is good view. Ja, de kjører rolig. Kjører jo faen meg bare syvende gir, jeg vet. Normalt så kjører den i åttende som regel. Trump Christina Trasset, slow turtle, make time to enjoy country. Astrayo said you must add this slow turtle car in front of you to the black sheeps. Ja, hva er det da? I can't do that. He drives the speed limit. So I can't do that. Hva for noe da? Hva du ikke kan gjøre? This slow turtle car in front of you. Helt ut på jorda og... Oh my god, how far is it to the moose? I think it's... Han må komme snart. Åpne og understrekk fish set, speed limit is not good, he must drive faster.
Jeg har for mange biler foran til det. No. Stream element said holy fries, discord server is, discord, holy fry, live. It's too much of a... of a ticket fine if you... Astralio said, why can't you do the B-pool? In my country you can use it, tell people to hurry it if they go very slow. If you drive too fast in Norway, you get a really big ticket. So big that you have to... go out of it. Go out and walk. Dolphino understrekk fish said Terry's mobilis here, so he's okay to drive very fast. Can't do Terry's. No, I'm not psychic, so I can't know where the laser controls and all that are, so... Stream element said still now just subscribe to Chum. So it's double play 3D said Frank Sinatra has gifted the subs. Thank you. Still now. Thank you very much for that subscription there. Thank you very much for that. Please hold said he can't leave so fast with that cargo. You're awesome. And Trans Sinatra is gifted 1 tier. Jeg tror det en stor stole. Thank you very much to everyone. Orkman Matt said, what do you call a celebrity moose? Famous. Dolphino understreck fish said, he cargo is bones. Why not drive so fast? Stillener said, Trankus in Otra, thanks for the gift soon. Thank you very much, Trankvast Sinatra. Thank you for that. Har vi kjørt lenge nå da? Lenge vi har kjørt? Nei, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke hvor lenge vi har kjørt den her. Tenker på. Hva er det igjen? Jeg blir sur hvis jeg ikke bruker noe før. Jeg har nå kjørt sånn at på 10 mil så bruker jeg 3,7. Liter diesel. Oh yes, vi har kjørt pent da. På vei oppover. Kjørt pent da? Ja, fra der vi fylte. Astralio said vi er i Istemos. Fra der vi fylte, ja. Ja. Elgsenter til høyre, nei, da er den borte her ikke så langt. I don't remember where he is on this road here. But I don't remember how far, so... We should be there soon. Don't drive this road so much, so I'm not sure. Vi kjøter jo ikke nedover heller, vet du. Orkman Matt said, what do moose eat for breakfast? But if you go on Google Maps... Stillener said, I want to know this too very excited, before the sun goes down. But if you go on the Google Map and write big moose in Norway on Google Map, then you will see where it is. And then you can compare that with a real life map of where you can see me driving. Then you can compare day two. Stream element said glimpse.com. And then you can see if we are close. Then you can see if we are close to it. Wait. Nei, jeg må trykke på den. Nei. Nei. Jeg må trykke på den pilen bortpå. Astralio said when he googled biggest moose it come up with... Hvorfor kommer jeg ikke tilbake da? Please home said he lights up in the dark. Tom Erik. Nei, jeg vet ikke. Stillener said boy they will try. Du må trykke på den pilen bortpå der hvis det kommer opp noe. Jeg skulle bare kjenne om den var varm, jeg vet. Ja, men
når du kan kjenne på den siden. Ja. Og kameraet er rett bak her, ja. Så du kan kjenne på andre siden. Ja, han kjenner nå. Orkman Mats said, why wouldn't we tell you her name? Ja. She wanted to stay anonymous. I'm sorry. Why wouldn't one moment? Huh? I don't remember the name on it. You must write Norwegian biggest moose. Then you will see it on the map, I think. Er det Glomma har steget som bare akkurat, vet du? Helt hit hit. So if you search it up on Google Map and watch my real-time map update, then you can see if we are close to it. Tror vi nærmer oss. Dolphin og understreik fish said why didn't the priest move out of the way of the charging yeti? Dolphin og understreik fish said he thought he had light of way. Elgen, nei! Får ikke noe med elgen å gjøre den. Står den på E6-en, hvis du... Nei, han står langs etter E3-en. Han står på den siden av... Orkman Mats said what is Amus' favorite holiday, Christ Moose. Da kjører vi på feil siden vi da. Det gjør vi vel ikke, men han står på den siden av veien her, E3-en. Trang Kusina Trasset, Big Mouse is only 24 minutter. So it is 24 minutes before we are there. Oh man. Oh my yes. Then it is far away yet. Har funnet ut hvordan skjører det da? This being in Moos is only 24 minutter. Ha! Okidoki. Frank Husinatra said when Sun Gavi Jotnad come out and eats peoples. Står den etter koppanga? Her i bra. Frank Husinatra said Jotnar. Det er spekulert. Jotnar. Hæ? Jotnar. Er det for noe? Jeg vet ikke hvem Jotnar er. Orkman Matt said what happens when a moose gets cold. They get moose bumps. Nå kommer lastebilen imot, ja. Motorbuss. Motorbuss. Jeg håper det er motor. Jeg kan ikke stå etter koppen, gjør den der. Står den etter koppen der? Trump Husina Trasset, can you swim in the river near you? I can't do that because I can't swim. I haven't learned that. And I don't like the ocean. MPO 007 said red dawn. Her skal det være åker, men det er innsjø. Ja, Glomma har gått over brennene sin. Da var det... Hvor var E3 stengt den da? Stai. Det er lang tid den da, sikkert.
Jeg vet ikke hva Stein gir, altså det må vi bare se på kart. Det må vi bare følge med på veien. Om noen var blomma eller hvem det er som... Stein var jo etter... Enkel 007 sendt klinte kula pisset. Etter eller før Røros, ikke noe sånt da. Men Stein har ikke noe med Røros å gjøre det, vet du. Orkman Matsed ved do mos get the news, the mos pipe. MPO 007 said don't fit, did pray for him. Why is Ray done? What happened? Krinke Kula pissed. Why? Why are he pissed? MPO 007 said kom late to raid, no spot for him. How late? How many minutes? Det en etter Koppang, den altså. Så det sannsynlig det da. MPO 007 said 5 min. Den sier det da. Ja. De kan gjøre sånn at hvis du signer deg opp til raid på den nettsiden der, så kan du skrive på den nettsiden der at du blir forsinket. Ja. Da... Men hvis du ikke har gjort det da, så... Orkman Mats en voks av Mos Favorite Alkoholik B-verage. Ani Mosa. MPO 007 said you need to be a satellite phone and stable stream. Så blir du erstattet. Ja. Det er sånn å si. You need to buy a satellite phone and stable stream. Yes, it is unstable stream because Telenor in Norway that are saying they give you 100 gigabyte of data. And after 100 gigabyte, they are strooping the speed to 3 megabit. But now they have strooped to 3 megabit at 70 gigabyte instead of 100. So they are lying to all the customers because it's 70 and not 100. So I will call them up tomorrow and. And be mad at them. So they are going to hear it tomorrow. Stream Elements said check out Holyfrey's homepage at www.holyfrey.live. Astraios said you must sue them. MPO 007 said no, you need to get a phone connected to the Lord himself, aka on a phone. It's not so easy in Norway to do that. But we have something. We have the customer law in Norway that you can't lie. So it's. Astraios said Maka a black ship list of bad company who do wrong illegal thing. So we can use. Trump Kusinatra said you go all the way Trondheim today. So we can use that. Yeah, going all the way to Trondheim. Going home. Ja, men det er faen med etter Koppang. Ja. Elgen står etter Koppang, da. Arena. Vi kommer bare til Arena først. Ja, jeg lå jo bak han der da, hele tiden. For at jeg trodde at vi skulle ha vært framme. Unnskyld, da.
Etter, når vi kommer til Rena nå, etter Rena er det helt dårlig. Ikke gå på Rena. Det er jo ikke noe plass til å kjøre for bilen, altså. Nei, det har jo ikke vært for lenge, det da. Orkman Mats Ed, what go you call lakenpauser, husa mos, husa. Jeg er ikke hjemme før rundt ett, vet du, Marius. Så jeg er ikke hjemme før rundt klokka ett i natt. Da søv du, da har du søvet noen timer allerede, du. Dunge. MPO 007, så det er sent. Ja, det er det. Det er fortsatt... MPO 007, da søver jeg godt, ja. Ja, det er fortsatt... Vi er hjemme kanskje hvis... hvis det går like trekt som det her nå, så er vi hjemme halv ett. MPO 007, tatt min daglige dose databrus. Ja, du har det, ja. Ja, det skjønner jeg godt at du har tatt en daglig dose databrus. MPO 007, sett gase på. Ja. Hun snakker norsk, og det er dama som leser opp her, så hvis hun skriver norsk, så gasser på, sier hun. Hva skal hun gasse på? Det er så mange skildpadder. Han sier ikke gasse, men gase. Det er så mange... Skrives med to S-er. Det er så mange skildpadder foran her at det er sjukt. Eltoro 1970 said det var da fint. Astraio said do you drive past to go out of car and look closer to Mos. MPO 007 said gasse på. Nei, we haven't passed it. Because we are going to stop there. MPO 007 said råne på. We are going to stop there and... film the Mos for the live stream. So we are going to film it, so show it on live stream. Astraios said this. Yeah. Råne på, sier han. So we are not going to... Vi råner på, ja. We are going to stop there. Astraios said, can you write your name on the moose, we think? MPO 007 said, blir det en burger på MC Donuts? Nei, vi har spist det allerede, ja, Marius. Det blir ikke noe mer... Orkman Matt said, what did the moose say when he did something wrong? I've made a huge moose tag. Det blir ikke noe McDonalds, nei. What did the moose... Du har nok mat i en pose bak i. What did the moose say when he... Trankusinatra said he is Howie Frey Mubanksy. Astraios said you could write your kitchen name on the moose. I made a huge moose steak. Filiner said contract will see the moose on live TV. Yeah, I'm going to do that. Will be recorded live on live moose. Ja, vi er jo på koppene nå, vet du. Nå kan jeg ha på en Night Vision-kamera, faktisk. Hæ? Nå ble det mørkt nok til at han skudd på... En nattkamera? Skudd på vanlig kjørelysene, eller skudd på... Ja, skudd på... Skudd på nattlysene, skal jeg ikke si. Værstevegen Ringebu. Hæ? Ja, nå er vi jo på koppene, vi nå... Astraio said how is your mother she sleeper from slow turtle? Da får vi helgen nede borti i Dærland der. Jeg spør om du er trøtt. No. Om du er trøtt av de trege skildpaddene foran deg. No, I'm too old to that. I'm used to play driving most... plent... nei.
jeg skal si, ja. I'm used to drive ofte, før da. Drive often, so I'm not... One time in one... Det er bedre å kjøre en gang i måneden, Trondheim, Sarpsborg. Parkmann Mats Edvard, hva er du driver? Da begynner jeg med å spørre om alt min annen. Astrid og Sed Hauli fra Sjøgle til hun driver hit i Staslaug driver. Hva sier jeg, Følge? Det He can drive faster, but he... not now. I can drive faster, but I need to go past these four cars. And it isn't any... straight lines to pass them, because it's too much traffic. Too much traffic to do that. Astrid og Sed Majgrani driver fastaven hit. But your grandma is driving in another country. Not with this traffic that are here. Because it's too much dangerous turns and swings and all that to pass another car. I'm not putting my life at the line there. Kjørte seg her med dere nå? Nei, selvfølgelig skal han rett fram. Hæ? Skal rett fram dem der. Hele Bålingen skal rett fram, ja. Det er jo kro, ei. Nei, det er en som bil som kjørte til høyre, så. Åja. En med henger. En sånn, så. Astrid og Sed Dovey Roads, vi har bad condition. Det er tiuren, men den er stengt. depends where it is, but... around... Astrid og Sed, they look very bad. Around 70% of all the roads in Norway are bad. So... Stream11 said thank you for following us, Finn 00. Thank you, as find... Babu. Double zero, thank you for following. Astrid og Sed i Volt Norway had Lotto Oil Money 2 fix them. Det er 11 stykker som ser meg nå. Trankusina fra Sed bor nå for godt to take break from drive i fjulgetslepet. Snakker om seg imellom. I'm not getting sleepy. It's a long time for that. I have slept for a long time today, so I have many hours left. Astrid og Sed i Eplet måtte drive søm, så du don't sleep on wheel. Not needed for that yet. No. We will be home before that. He can drive all the way home. Det enkleste svaret på. Toro 1970 said driving home for Christmas. Driving home for Christmas. That's a nice song. But it is Christmas soon, so a couple of months more, so... Åh, så er Lisa på den der, da. Du kan nesten tro at det er felge bort der, vet du. Ja. Enten så kommer det en lang strekning med trafikk og lastbiler, eller så kommer det ingen.
Det er jo lastebiltid for å kjøre her, da. Hvis det ikke er sånn gaturys langt borti her, da. Nei, da. Veiarbeid, eller hva faen er det? Det er jo tida på lastebilene, da. Det er, vet du. Klokka er jo over ni. Da har de suttet på Avdal og spist for lenge siden, så kommer de opp. Lastebilene har jo stått på Avdal, vet du. Og da stopper de ikke før på Avdal i Elverbent. Hvis de stopper deg. Ivar Johan Sedmund og Judas, han som hadde forrådt ham, sa at Jesus var blitt dømt, angret han og gikk med de 30 sølvpengene tilbake til overpresten av de eldste fire og sa, «Jeg syndet deg forråd til en uskyldig og sendte ham i døden.» «Hva angår det oss?» svarte de. «Det blir din sak.» Fem av Thomas enheter kastet han pengene inn i tempelet og forlot stedet. Han gikk bort og hengte seg. Ja. Det er jo bare, jeg kjørte på en sånn grom borti her. Så må han gi meg en bit. Da han kom fra skauen, den gnomen. Gnomen også? Ja, Ivar, han hater gnomer. Hva med? Og hver gang en gnom dør i spillet, så... Eller så på regnet mitt og sånn, så ja. Får jeg en bit. Det er sånn. Ja, ja. Det gir gode radien, da. Men forsvant den superjøken som kjørte sakte. Ja, det var den hvite bilen, det. Ja, med hengeren. Det er han som lager søndagskjøring her. Han kjører ikke ulovlig, han der, eller? For at han holder seg 190. Ja, ja, ja. Astra, jeg har sett hvor cruise that mean in English. Kjører han fort til 90, han, så kjører han jo feil, da. Men nå nærmer vi oss, altså. Det vet jeg. What does that mean in English? The long Norwegian text there, he just pasted something from the... from some funny thing or something. Some bits. And you need to copy it and put it in Google Translator. Then maybe it's easier because it's too much to explain. Frankus Sinatra said it is from best-selling book. Sailing book? Yes, it's from the best-selling book in the world. Astrayo said, Yepi, don't go googly dobbeltrana, see the moose. You know, every time a book like that is being sold, $1. $1 is going to the Vatican. It's all over the world. $1 of that, if they sell a copy of that book, $1 is going to the Vatican. So there you can see how much money they have. Yep, I don't go googly in Dvanga, see the moves. Vi kommer da om litt lenger nå, ikke da vi tilbake. Har de noen? Har de noen? Yep, I don't go googly. I wanna see the moves. Yeah, I think we are... closer to it now. I think it has been gone 24. Is it going to do that? 24. Astrayo said, which book is that? Minutes. The big. It's a fantasy book called the Bible. Just not going to I think.
Tvillene har sett vi ARG etting Klaus. Tran kusina har sett 50 Shades of Grey. Det er noe som skjer borti her, det er 50 kilometer plutselig. Ja. Vet du faen det? Smal greie på brua, eller? Lappa asfalten. MPO 007 sett mye action her på Steam. Og hva er det som skjer på Steam? Er det noe som skjer på Steam? Du mener her på Steam, da? Skjønte ikke hva den kom ifra, du? Ja da. I'm not sure if I... 1 kilometer til elgen, så du på skiltet der. It's 1 kilometer to the moose now. Ja. So we are soon there now, we are there in a couple of minutes. 1 kilometer så du på plakaten. So now it's moosing time. 1 kilometer til Storelgen, så det. 1 kilometer is 1000 meters. Yeah, I was thinking that. MPO, now it's moose time. There is the moose. Bremsen det da. Astraeus said he stepped by car, policeman. Jeg står ved han, så røker jeg opp til kneet han, eller? Astraeus said he is driver like a crazy guy. Now it's moosing time. Trankus innoffa said you moosed be close. Jeg skal ha på meg en hvit jakke. Den skal være i bilen, da. Moosing time! Har du nøkken? Men du tar nøkken, da. Jeg tar den. Jeg skal ha jakken her, da. And I just need to get... let me see... Get something. Var det ikke en hvit jakken av meg likevel? En lite jakke har vært fattig til meg, skal jeg fortelle. Den har noen ved siden av jakka di, den. Ikke noe jakke. Nei, den henger igjen. Be hun å sende den. Nei, hun tar den opp nå, så vi glemmer ikke den. Nå ja. Jeg trenger den ikke før. Det var jo ikke norsk da, vet du. Nå vil vi selv si at det... Si at det mos. Jeg tror ikke jeg lukket den der ellers. Hæ? Det lukket? Ja, det kan lukke, ja. Let me see. Orkman Max said that he is worth right. Astrayo said he is to have moose cafe with food and toilet. Astrayo said he is that the noise of the moose. Yeah. Hva er det du trenger nå? Ja, mobilen og sånn. Is the noise of the moose? That was some noise of... Noise of some dogs. Elgbuen er ikke oppe, han.
Han solgte jo hamburger med eggkjøtt igjen. Ja, ja. Det var faktisk flaks da, at den var, at den var oppe. Ja, her ser du, Marius, der er bua som vi kjøpte elghamburger på. Det var flaks at den var oppe den gangen vi var her da. Si det, du. Hvis jeg går bort da, så er det ikke jeg kan ta kvinner. Her du kan si det, Big Moose. My mom can go at the foot over there and you can see how big it is. Her ja. There you can see how big a grown human are there. Where is the balls? I'm going to film the balls after. Asklajo said, how tall is she? She is 180, I think. 180 centimeters. There you can see the balls. I'm going to go closer. There is the snoot, his nose and horns, big horns. Let me guess. Over 10 meters, I think. Yes, it must be over 10 meters. Stream Elements said thank you for following Holy Mama Luke's Musa usage. Also go and touch his feet. There you can see his hoof. There he has his big balls up there. This one is bigger than the Canada moose. The Canada moose doesn't have a balls either. So up there you can see two big balls and a dick. Not here in Norway, you can piss on him here, so it's no problem, but... Ivar Johan said, rett på ballene, han høylig. Rett på ballene, han høylig.
Nei, det var ikke det. I was filming the moose first. Now they have turned on the light, I see. They have ultraviolet light that are shining on it. Thank you for the bitch, Ivar Johan. Jeg har gjort det, så de skal finne ut det at det er den biggest moose in the world. Asklejo said chain, give this to the moose. Stream element said Asklejo just chair FM bits pop champ. Ooh, thank you, Asmetus. Thank you, and thank you, Ivar Johan, for the bits. That was the moose. Asklejo said, can you climb it? No, it's not possible. How can you come up that? If you have been here, I will have bet you $100 that you can't climb this one. So, I bet you 1 million crowns or $1 million also said, that you can't climb this one. Yeah. So, it's made from, from aluminium or steel. I think it's steel or something. It's a steel at all. From the back leg. Well. Oh, they can't get up there. It's too slippery. Yeah. There is his tiny tail. He has a tiny tail up there. Look at that small tail. Ooh. Boop, boop. Asklejo said, yep, I climbed that. You think you can do it? No, I don't think I can do it. Don't think so. Some moose balls. Asklejo said, can you show the tiny music? There's a tail, this is a tiny, small tail. Up there, there is a small tail. Boop, boop, boop. Stillen er sendt nok nå.
Puste. Mos, mos, hu. Mos, ball, siri. Yes, it's very big. You can see some other people are also here. And then you can see that how big the moose is. Oops. Ah, no problem. It's the biggest moose in the world. The Canada moose was, the people in Canada was very angry when they put this one up. And they put a hat on the one in Canada, then it was bigger. But the actual moose wasn't bigger then, so the Norway one is biggest. Asgeil said it would be cool. Ivar Johan said it's holy mooses. Very cool. And over here they are selling some moose burgers, but it is closed now. It's open in the daytime. So here they sell moose burger. There we have the big moose from Store Elvedal. Here they are selling some moose burgers. Yeah, moose burger is very good. It's really good. So it's selling it here in the daytime. Daytime you can sit here and enjoy moose burger. It's very cool. This one is shit. Asgeil said with you to talk about with you next to the moose. This is some stupid shit. They're typical Norway. They are building digital information screens and they don't maintenance it. Stupid. I didn't stand close to the moose, but I already have picture from last year. A picture from last year that I was standing there. I can post them in. Asgeil said probably Canadian broke it. I can post the picture I took last year. Asgeil said what is the hot yellow building? It's a toilet and stuff. If you want to go to the toilet. Asgeil said, are you go visit the moose every year?
Visit the moose every year if I pass this place. Yes. I usually don't visit it when I drive south, but when I go back north, then I usually stop and go and visit it because it's so cool. The maintenance close to the roads in Norway is shit. It's stupid actually. Just moose. Then I should put you back on the here so you can see the drive. Ser du at det lys på den? Lys på den? Ja, det kom på når vi sto der. Ja. Sett den oppå der. Sånn ja, men skal det være de tallene der her da? Det som står her skal være der da. Ja, det er jo menyen det da. I'm going to drive again, yes. Åh, unnskyld. Ja, da får jeg hive den boksen her bak her med sånn da. Jeg ringte deg, Inge. Du skal på jobben til fredagen. Jeg tror jeg har løpt deg igjen, for der henger det, men du trenger ikke gjøre noe med å ta av meg. Du skal sikkert oppi høyre prosesser, ikke? Jeg trenger deg ikke noen kør. Her er det meg. Det er den som skal på løpet av meg. F og D igjen. Not going to sleep before home. Late night. Men du tar med en boks te ut, eller? Hæ? Ta med en boks te ut. Jeg tenker ikke du har fått en helt ny en der, da. Jo, men har du noen boks du har? Jeg har jo en skvett der, ja. Ok, da. Det er ikke mer, altså. Da starter jeg opp. Hæ? Ja, da starter jeg opp. Starta det, eller? Ja. Hæ? Yeah. Ta ut ledningen der og sette den. Godt å bare få pissen, men jeg må si det var... Her, sette ledningen. Dårlig innpå der, ja. Det var ikke noe vann, så jeg måtte ta med sånn... De har jo steins. De har jo satt opp en sånn informasjonsskjerm bort på her. Ja. Og den skjermen har ikke vært koblet til internett på 28 dager. Og såpass, ja. Så skal du sette på den ledningen her. Så den står med error. Så med error-skjerm den. Jeg vet ikke hvor du skal ha den igjen, ja. Idiotisk. Jeg har nok russert da vi kommer hjem. Var du fornøyd med å se elgen? Jeg tror det. Det var ikke lys på den første årene, vet du. Nei, den kom på når vi sto der. Ja, men det var ikke vært lys på elgen i hele tatt først. Ja. Kom på senere årene, vet du. Lys var. Ja. Ja, kan jeg sette den igjen, eller? Ja. Sånn. 98, ja. Da kan du la den være uten strøm i liten stund. Ikke tanker igjen? Ja, jeg tror kanskje det. Hæ? Ja, jeg kan ikke gjøre det. Sånn. Han der da.
Ingen som mer som skriver. Oi, din debut. Jeg må ta og sette den her i min egen mobil nå, Kjell. 35. Hva skjønner du? Ja, det så ikke ut. Det var ikke noe vann der. Jeg fikk ikke noe vann gjennom ut av kranen. Det var en dårlig greie. Så derfor så måtte jeg jo ta... Helvete, altså. Måtte jeg jo ta... Ta... Sånn... Jeg tror ikke du kan ha så mye opp nå. Det begynner å bli kaldt om Erik. Du har ikke noe jakke opp med heller ennå. Si fra den, han. Ja, nei. Ikke ha så mye opp av hver, så snill. Si fra. Uff. Lukken litt. Måte på. Jeg fant ut at luka på veggen til Inge var åpen, så jeg fikk lagt igjen den da i går kveld. Det er sånn luke. Sånn som du drar opp, rett over huet på meg. Åpnet den igjen når du så det? Ja, jeg gjorde det. Hvilepause. Ja, det er en som har stilt seg en plass han ikke skal stå. Ja, det er ikke så nøye. Nå lærte jeg ikke, jeg leste det, men jeg leste det selv. Så jeg kom i bilen. 4T, så. Nå ja, da får du dra av på det da, så han ikke tar deg. Det viktigste er at jeg har sendt meldingen og lurt på. Nei, jeg synes det er kaldt om Erik. Jeg er så senil da. Hva er det nå da? Jeg kjører bare 80. Ha igjen luka. Uff. Det er jo det som står her. Du har ikke sendt det der da. Utkastart var det. Ok, da dør jeg lettere liksom.
Du så ikke lomma der? Når du ligger litt nærmere bilen, så ser du jo klart, så bare gir du ut. Jeg vet det, men når du sier at nå kan du kjøre, så trodde han hadde... Ja, jeg trodde man slapp det for bilen. Man kjørte så sagt, så svingte flinkt inn. Ja. Det var bare tenkt. Mm-hmm. Ingen som skriver, is hope good? Radar, var det radar? You are the number one frost mage on the Mirage server. Hæ? I don't know about that. I haven't actually checked about that at all, because I don't go after... I don't go after logs, really. MPO 007, said Amen. When I play. When I play, I just play to have fun. So. MPO 007, da tar jeg natta. Da tar du natta, ja. Ferdig med å reide nå, altså. Det gikk bra. Jeg må ringe på den. Jeg ringer på den, Marius, hvis du får til. MPO 007, ja. Du får ikke til å ringe på, da. Ja, sier han. MPO 007, trøtt deg. Trøtt, ja. Jeg er trøtt, da. Natta! Nei, den er greit. Jeg ringer på i morgen. MPO 007, snakkes i morgen. Ja, den er greit. Snakkes i morgen. Astrid, said you must overtake this road focus. MPO 007. Nå skjønner du hvorfor det kom pulvis nedover også. Ja, det var det jeg sa. Ja, da. MPO 007, ny dag, nye muligheter. Ja, det er det. Nå skal vi stå her på rødt lys igjen, da. Ja. MPO 007, sett trafikk der. Ja, det er derfor det kom i puljesvis, det er trafikken vi møtte, vet du. Men det er sånn så rart da, vet du, at den kom puljesvis hele tiden. Her står det 18. Osen. Orkmamma said your mother is very beautiful. Orkmamma is saying your mother is very beautiful, det er... Og såpass, ja. Astrid og Sedd Bepp Jorgon. MPO 007 selv har kommet til ferie. Astrid og Sedd Bepp Jorgon. Jeg har kommet til ferie, ja. Thank you. kanskje en plass som har blitt ødelagt av vann oppi her. De gjør noe med brua, ser du? Ja. Orkman Matsed vil be late for vei. Too late for hva det står der, da. 46, 45, 42, 41. Ja, men det går fort vi kjører. Ja. Ja, det har noe holdt på med noe på brua her, ser jeg. Ja, rekeverket var bort. Han har tatt bort i hvert fall. Men det er ikke stadig her. Ja, det... Men tilbake da, det er litt... Astral, said, is this bridge broken? Ja, det er fixing som... railings, or what the name is railings that are, they are enhanced. Mendern. They are enchanting the bridge. Upgrading it. Hvem er som fikk den? Meg?
skal ligge litt i nærheten, så kan du dra forbi og se bilene der. Bilen med campingvogn. Hvor skal du ligge forbi dem? Ligge bak dem helt til Husberg. Bil og campingvogn. De kjører hardt da. De kjører i ganske bra fart da. Kjører de på lov og kjører med campingvogn. Oi, der er faktisk en ekte elg som står oppi. Ja, det skal du ikke se bort ifra, herregud. Den oppdaget noe som var varmt oppi skråningen der. Ja. Det gjorde den faktisk. Men nå kjenner jeg at det står en helg og skikker ned på veien der. Men det stod i hvert fall et dyr. Det skal du ikke se bort ifra. Det er derfor han oppdager varme av et kamera. Og han må skille på det som er dødt og i livet. Ja, det er som er levende. It's the beat that the night vision camera, and the heat vision camera is detecting life, life close to the road. So I bet it was a moose at the hill back there. That was looking down. I have a night vision and a heat vision camera on the car, so the car can beep if it is something close to the road that are alive, so you can see if it is dead or alive things close to the road. Gi deg hva? Denne? Ja. Astraios said night vision Google. Here you can see her. Tron Kristina fra said Vaunis. Here you can see. Can you see it? There you can see the night vision camera and the heat. Den bremser igjen. And the heat detection. Det er 50 igjen. So it's hard to see. Astraios said that sound leaked top secret military technology. Yeah, it's hard to see it on the stream, but you can see it in black and white, and the things that are and the things that are really white is things that are very hot, so the camera can actually. Astraios said, what do you use that for? It is the car that are using it. I can just turn it on the screen here to just see if I want to own it. But it is the car that are using that technology automatically. I don't have to look at the screen. I don't have to look at the screen. And no, I don't work there. Only work with computers and technology. Astraios said, did you buy this car from the Norway Army Secret Service? No, it's included in the car. If you search up the car with the name DS7 Crossback, if you search up the DS7 Crossback on YouTube or on the internet, you can see the car, and you can see the car have a night vision and heat vision camera. The car is using it to protect you if some animals. Astraios said, "I never seen that in my country."
If some animals is running out on the road, the car will emergency brake automatically. Astrayos said, did you do technology for the military? No. Only do technology for other people on the internet, help them with servers and stuff, and I fix computers. Fix computers for the people. Fred, det er ikke noe mer. Nei, faen. Det er jo en drit på ruta her. Ja, det er det vel. Det skulle jo bare mangle det dyr i lufta. Ja. Vi har tenkt på når vi stod i rona. Astrayos said, did they ever ask you to join them? Vises det på streamen forresten. Did you ever catch someone using that technology? I don't. Someone using that. I don't know what technology you're talking about. Astrayos said, like someone hiding in the grass act. Det her gikk han og kjøpt mat en gang i tida. Det. Ja. Vi var der og spiste. Ja. Og den der har jeg vært og spist, deg. Jeg har lagt ned nå. Jeg har lagt ned? Jeg vet ikke, ja. Det er ikke peiling. Klokka er jo tid, altså. Jeg tviler på det. Ja, det er stengt nå, da. Det er ikke det jeg mener. 3,9 til Avdal. 2,3 til Trondheim. 2,3? Ja, det er 22,5. Ja, da er det. Tror jeg du så litt feil, da. 200, ja, 230, da. Kilometer. Det har vært noe, da. Jeg har ikke fått bygge dem der, altså. Hæ? Du kommer forbi dem snart, skjønner du, så slapp av. Men bare ligge nære nok til at du kan ta dem. Det blir mange slettere før du kommer til Avdal. Etter Avdal. Det er ikke lov å kjøpe her, så må du ikke kjøpe min. Det er ikke forbudt. Nei. Det er bare ikke anbefalt. Nei. Du mistet før jeg var til hvert fall. Jo, hvis du tar en veldig farlig forbikjøring. Det trenger han ikke gjøre. Så dårlig tid har vi ikke. Jeg vet ikke hva jeg venter, eller venter til det er prikket i linje og klart. Det kommer lange sletter borti her. Grass, jeg vet ikke. I don't know that, but it's catching... all the things that are close to the road that are alive and moving. Yeah, it's
kjøre litt nærmere nå, for nå tror jeg du får noe fletter snart, skjønner du. Jeg sier kjøre litt bittere nærmere, for hvordan du fletter snart. If I need... Nå kommer det en slette, vet du. Nå må du kjøre nærmere, vet du, for at du skal ha sjanse til å kjøre forbi. Hva er det? Anyone can use that. Nå kommer det en bil helt bort igjen der. Nei, jeg tar ikke en sjanse. Nei, men du hadde jo klart da, du blir nærmere. Ja, jeg vet det, men det er andre ting som kikker på, da. Ok. Kikker på der, nede på der, for at du... Ja, men det var bare... Oi, daven, her står mange på mobiler. Du kan jo sette den her, da. Jeg kan holde den der, så. Trump is in a press editing key by car from James Bond. Hæ? 48? I think he by car from James Bond. Many years ago, it was... In my country, only the military police can use night vision. Ah, everyone can use night vision, but no, you can use it. That's why the French is having night vision in their cars. Peugeot and Citroën and DS7 is DS is using night vision camera, and you have some other cars also, but it is not so many. It costs around 30,000, I think, 30 or 50,000 Norwegian crowns for that technology on the car. So many cars don't have night vision in the car. But a lot of... How many euro is that? But a lot of, I think... Hvor mange euro der, ja? I think... around 3,000 euro or 5,000 euro for a night vision camera with heat sensor. So I think that's why many car brand don't use a night vision camera thing in the car. But it is a lot of help in... Astrayo said, what do you need the night vision for? It's for emergency braking. The car is using it at night. So if it runs a moose or any animal is running over the road, and the car is detecting it with a camera, it will emergency brake. In case you don't... In case you don't brake fast enough, then the car will do it automatically. It's a secondary emergency security. If you fall asleep, the... Nothing is happening. It will only give you some beeping noises. And if I look at the navigation screen at the car for too long, the car will beep to me because it's some scanner it's infrared scanner in the dashboard that are tracking your eyes, so the car is tracking your eyes for if you're feeling sleepy. It can detect if you are sleepy or not. So if I blink very much and look very tired, then the car will beep to me. And if I look at the navigation screen, or if I look to the right here, if I look too much... Astrayo said this must be a military vehicle. If I look too much to the right, then the car will beep.
So it will remind you to keep your eyes on the road. Every new car today have a lot of this technology. So almost all cars now, if you buy a new car. Astralis said, how many million did this car cost? Hvor mange millioner vil denne bilen koste? It's a lot of almost all brand new cars have this technology. It is only some cars that don't have night vision that have all other security measures. Det vil ikke koste noen millioner for det. You can just search for if you search for a DS7 Crossback on the internet, you will see how much the car is, the car price is. You have to look at the premium version. That one have the night vision camera. Satt i batteri? Ja, det kan du gjøre. Nei. Jeg var over batteri, jeg er i, ja. Jeg satt i strømmen, må jeg vente. Astralis har sagt, yep, but I don't show this military version, you think? It will search, if you search for the... Astralis said they just show the standard without the technology. If you search for the Opera version, DS7, Crossback Opera version. There you have the price. Kan du ikke slå på litt varme? Trillen her said he's getting dark now here. Nei, du har luka opp enda da. Nei, bare ha den på det. Har du ikke så luka da? Har du en som må ha på likevel? Ja. Sikkert det blir ikke noen luftsikkerasjon her. Tykk på den firkantet klappen oppe her. Firkantet der? Ja, den er fint. Det er bare en firkantet klappen. Firkantet trykket på den. Ja, nå kan du se streamen om den går her. Ja, den går. Ja, og så... Den trykker den av igjen. Den står her, is getting dark. Is getting dark nå. Se. Yeah, it's getting dark. Oh, dark. Jeg vil kjempe den nå. Not much you can see except the car and a lot of... Lyset foran. Alt foran. Det er ikke noe annet å se. Yeah.
fairy tales they have. But no, only the small wolf. Han står på hendene nå, vet du. Jeg føler ut at det din vei. Det meste lastbiler vi vil møte. Det er for lavt, så han kunne ikke høre det, sier han. It's a very low volume, I can't hear it. Yes, it's a low volume. Nå ser du deg. Ja, nå får du ikke. Det er retningsmåling. Ja, og da har du jo gjennomsnittsmåling, og du kan ikke kjøre på bilen. Nei. Rock, alt mulig. Jeg liker all musikk. Du kan si jeg liker all musikk. Men nå synes jeg helt at han her ikke sa ifra noen ting. Ja, men jeg slod deg sånn her. Skulle han ikke ha, nei. Kanskje han går inn i høret der. Men derfor han ikke sa det. Yes, I like Celine Dion. Celine Dion? Yeah. What's the... What man he had on like this album? Come in, man. That man he had on like this album. Yeah, it's a lot of people that are don't fix their vehicles, they don't give a shit. And in Norway the police don't give a shit either. It's very rare that they are looking having controls on the light. If they have time they can do it. Ja, men flere skrifter, let's go to citizen arrest. Og så står det Shana Twain, doesn't she a fan of Shana? Ja, she likes Shana Twain. I know what Shana Twain likes. She's a good singer. Yes.
I can hear on Shana train me too. There's no problem there. Hæ? Jeg gjør jo alt der, da, vet du. Ja, så er det gjennomsnittsmåling. Ja. Nei, nå må vi være snill gutt. What is the moment? Favorit is Shana også? Nei, det har jeg ikke noe bestemt av. Så da går vi litt her. Nei, she haven't done it. Nei, jeg liker alt. Jeg liker alt å synge det. She likes everything. Astraeus, hvem er det? Favorit av Shana Twain-sang. Hun har ikke noen bestemt favoritsanger. Ja. Da må du gå til Nelvis. She like Elvis very much. Elvis? Nå, no, nei, det er ikke Shana Hussein, nei. No. He is British. Very British. Cliff Richard, what about Cliff Richard, står det? Hæ? He is a Cliff Richard, han snakker om det, da. I like him, too. Yeah, he like Cliff, she like Cliff Richard, too. He sings Summer Holiday. Congratulations, ikke, yes. Ikke over enda. Nei. Over enda, ja. I like him too, and I like to sing the song. Jeg kunne ha kjørt på mye, vet du. Her du står her, ja. Jeg kunne ha kjørt på mye, men kan jeg vite om jeg kjører på mye når du blir... Nei. He sing Eurovision, but in 1968, Spain stole it from me. Ja. Yes. Idiotisk at det var at vi gått og kjøpt opp igjen, når det var gjennomsnittsmåling. Ja, men forbikjøringen var lenge før gjennomsnittsmåling, altså. Ja, nettopp, så... Men du må ikke fjerne de prikkene, da. De her ser jo... Ser ut som de har malet på. De her. Etterpå? Når det der, men ikke. Du! Du fikk han back stående, ja. Den. Jeg skal se. The BBC in the country try to go off the cliff. For fake news, try to destroy me. What? Summer, he's singing Summer Holiday. Let him come back. He's singing Eurovision, but 1968. Spain stole it. That's what it is, no? That's good of BBC to get Sue back and lost. BBC, they think they can do whatever they like to just to get a story. The
saksøkt den, altså. Ja, han saksøkte tilbake den. Å ja, han Kripp saksøkte den, ja. Han vant. Han vant saken også, ja. Sånn strong impact. Ja. Der er han. Han må dø. Og han her sier ikke et jævla... Han må dø! Jo, det kom et eller annet der. Han forsvant nå, da. Er det ikke lyd på den, kanskje? Hva er det på lyd på fullt, da? But he come back from her. Jep, answer them. Jep, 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 jep. Så ikke på noen lyd. Hæ? Nei, det var det. Kanskje vi skal ha på lyden, da? Så hører jeg all slags musikk. Nei, det kommer en bil i bål. Jeg så det på den siden der. Ja. Ja, kom du opp. Det kommer en trailer også. Kom du opp, kom du opp. Let your mother close the music she has with her taste. Nå skal jeg finne musikk på hva jeg har på meg, altså. Jeg har ikke noe endelig sted over det. Nei, jeg har ikke noe... Nei, jo, hvis du går inn på nei, rock, tenker jeg, på radioen, det kan jo være annet. Ja, altså det ansiktet, det smilet ansiktet. I like all of music. Hva svarer han på den da? Anything? Det er sin like, every time. No, you don't like every time, you don't like... Pig fra musikk! Ja. Men jeg kan høre på den. Hva er det for noe? Nei, det var bare en kraftig vann. Fordi at den ble kommet slett oppå det, tror jeg. Jeg tror det er, skjønner jeg. Hvis jeg ikke er helt... Åh, på måte ned over det her, hva? Kika ned der akkurat. For å se, for det skjer jo... Det skjer jo veien der, vet du. Ja, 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 ja. Det er sånn at svinger av og sånn. Ja, nå må jeg se. Nei, faen nå igjen. Good Norwegian music like kveletak. Hæ? Kveletak? No, I don't listen to that kind of... I will call it... trash music. Du tror jeg den der kommer ikke forbi for meg? It's have a name like a trash can. Vi kjører ned og så sånn inn i dag der, så da, du kommer ikke til å begynne den i første gang nå. Jeg kommer til tett sted igjen nå. Nå er det kommet av der nå, vet du. That's scary. Ja. That's scary noise. Nei. Scary noise, ja. Yeah. Vi er vass, men vi... Men vi... Men vi... catch up on that vehicle. Vi need to... cross the middle lane of the road, and the road is having the paint job in increments, so it's making a noise if you
across the middle of the road, you're getting a sound from the road. Then you get a boom, boom, boom. Then you're, crossing your lane. Det står mer her. Men jeg tror det står «They are these military alerters». Og så står det «metal», og så står det «en måned som sier metal». «She don't like metal». «Me either don't like any heavy metal music». Og så skriver han «Asrio, they are conketed to he car», står det. Og så skriver han igjen i midler til å try to contact he. They go deep. Jeg husker ikke noe stiv i engelsk, altså. Men jeg håper du skjønner jeg leser det. Det er to stykker som skriver, vet du. Det er en Astraos, og så er en Frank Sinatra. Nei, Sinatra. Hva sier du da? Og så er det en koronamatt. Must be important. Must be important. Ja, det er ok. Vi kjører igjennom flåklippa plassen. Aukrust. If you have seen the movie, Norwegian movie, flåklippa. That one is made in this place here. The creator of that movie lives here. Lived here. Du har 50. Her does any else can drive you? Car or only if they have security. Det er den søtte. Nei, han trenger vel ikke det. Everyone can drive my car. But if they get permission from me, I'm not sure. I'm really fond of my car, so I don't borrow it out to anyone, so it must be a good reason. For the vaccine one, han ferdig gitt han bak også. Han kan spise dem da. Det er 20,91 her da. 1,80. Det er dyrere enn det var nede i bilen jeg var. Ja, det er. Ispe Fransin, Fransin, Nata, Loto, Norøy. You let me drive its son? Yes, that would be no problem. No, you can go 130 km BH? No, not here. 70? The speed limit is 70 here. Nicer than my car. So I can't go faster than 80. Det står det nicer than my car to drive. Hva mener du da? I don't know. Maybe. My car is a small echo. System. Da bilen også har en liten ekosystem.
also there isn't no police at this dark time. Oh, hold on. Oh, yes. Oh, yeah. In Norway, they are sitting at the side of the road sometimes with a laser that can measure your speed. So they are doing that in the night time also, so you must be very careful with your speeding at night. In this country, they try and make everyone go if you are going to electric slow touchless cars. If you're going to do something illegal and drive too fast, I think you have to check things first. If you got into police chains, it hurt me to pull this stream. Yeah, if you go to a police chase, you must stream it. No, I will not do that, because then you get to jail very fast. My car is not fast enough to get away from them. Haha, skriver han. Yes, with bottom eyes. Joy playing on radio. Yes. Nei, hvordan da som heter det her? But then you just use your military technology to disable a police car. What kind of Jens Bolt weapon? What kind of Jens Bolt weapon then, I think? Som ser ut av henne. Det er mye lastebiler nå, altså. Det er lastebiler han kjører inn og ut til Oslo. Til den til E6-en. Det er han som vet den. Vet om den, for å si det sånn, da.
gulstripe. Ja, det var det. Kikket på det. Kikket på det. Ingen ser på det, da. Det er i minne med antiene vi kjørte mye sørover når du var liten, der. Ja, da. Det er litt mørkt på vei oppover igjen. Ja, da. Det var bare at det var jeg som kjørt hele tiden, da. Ja, da. Og du var mindre? Det var trøtt, han vet du. Jeg fikk en bare beskjed om å være stått på kopperen, men jeg fikk en beskjed om å stoppe. Såpass. Slå av lyset ditt, din idiot. Det ser ut som at du kjøper tog. Ja, det var tenkt jeg skulle si det. Jeg skulle nesten tro på tog som kom, men jeg kan jo ha noen på slep bak seg nå. Han har noen vogner. Biler, lokomotivet først, og så... Det er litt langt imellom, altså voltene, ja. Det er litt langt sleptur. Sett alvor, og ja, unnskyld da. Men det passer ikke ut, så tar vi det. Nei. Savallen er vi med nå, tror jeg. Eller radio. Vi kjører jo til Berkort, da, vet du. Vi kjører opp til E6-en min nå. Tenker du andre veien, skriver du? Nei. Jeg kjører Europa ved 3 vi nå. Kjørte vi forbi gjennom Savannen? Er Savannen er vi nå? Hallo? På skiltet her så står det... Fåsett, Savannen,
på Fjellhotell. Så vi har kjørt forbi der og svinger opp til Savannen vi nå. Da svinger vi og kjører vi snart forbi opp veien til Tynset. Savannen er på Tynset. Ok. Vi kjører jo Riksvei 3 vi. Ja. Det kan han jo se hvis han skriver ut av det. Dere må innom og besøke nissen. Nei, det gidder jeg ikke, altså. Nei, jeg vet ikke hva da. Han snakker til meg. Ja, ja, men da kunne han bare skrevet. Jeg husker utropstegn. Nei, svinger opp til Tynset borti der, så svinger opp til Tynset til senteret. Ja, ja. Takk. Skriver du utropstegn GPS, så får du se linken på hvor vi er. Kjører snart forbi der en... Utropstegn GPS. Jeg var der i 2 år på Oktoberfestival og ølsmaking. Ja, det skjønner jeg at du var da. Da var det bare slem. Det var sikkert mye god øl det her da. Det var vel sikkert, det var vel både god mat og god øl da, tenker jeg. Det var der i 2 år da. Ser du allerede på kvartet om en gikk, sier du vel? Ok. Ja. Det kan vel at savannen tilhører og går under Tynset, ja, men... Tynset sentrum, da må vi svinge til høyre for å komme til Tynset sentrum, vet du, og dit skal vi ikke. Pila er like før der det står Tynset på kartet, oppe på høyre siden, ja. Den ligger jo på den andre siden av elva. Da er Tynset? Den ligger borti deg! Da har vi fru da. Ja, nå må vi svinge her bort på helt til høyre bort her, jeg skal si. Du skal jo ikke dit i da. Nei, jeg vet ikke. Men her i tiden er det sikkert Tynset som mulig å tynne seg. Det er greit, det er hestesenter. Men det ligger ikke på, det ligger jo i Tynset kommune. Ja, og damer i skjørt som serverte øl i liters glass. Det må med dumpet musikk det første året jeg var. Må ut til Tynset sentrum, ikke sant? Vi skal jo rett fra. Ja, ok. Kikket på damene du da, skjønner jeg. Nå ser de ikke fra nå heller. Hvorfor da? Ja, nå er det sånn der igjen. Har du lyd på? Men pass på å se hva du kjører igjen gjennom her nå. Kanskje akkurat den ligger nede i der, eller? At den ikke klarer signalen? Han glider jo nedover da, så er vi dit, jeg. Ok. Kanskje du kan ligge den der, da? Ikke jeg passer på. Jeg vet bare at det er så kanslerende, det er alt det må gjøre. Legg den her da. Etter 7 dager skal jeg ikke betale for en drit her. Må du ikke få hele den overslem? Nei, da betaler jeg det her i stedet. Hva er det sånn, ja? Ja, men hva slår den ifra? Hæ? Hva slår den der ifra? Ja. Ja, ok. Har du noe bestandig gjort før? Ja vel, ja vel. Eller ja, du skriver svineskank med pålstuing og potetør også med. Ja, det betviles ikke en centimeter. Svineskan. Oi, ja, det er sånn, ja. Ja, god måte er jo meningen for at du spiser det for å bli tørst, vet du. Så salte svineskan, så blir du tørst og blir mer øl.
mørkøl også, ja. Med sjokoladepudding. Herregud. Det hørtes jækla kvangt ut. Mørkøl med sjokoladepudding? Nei. Det høres aldri sikkert. Det høres ikke godt ut. Nei. Fytter rakkerne vil jeg. Sjokoladepuddingen var grei med denne bokølet. Fytter rakkerne. Det er tysk tradisjon, ja. Ja, noe rart måtte det jo ikke være. Det er ikke vann oppå her. Kommer på ny, da. Ja, her kommer en del. Det er ikke verre enn at du ser. Sett på varmen på... på ruta, så tørker vekk varmen min. Kjempegodt, ja. Smak og behag! Litt vild sykkel. Det er din smak. Det er ikke min smak. Hvorfor hører du ikke at han spyr da? Har du trykket på den mannen opp her da? Jeg har ikke trykket på noen ting oppover der. Trykk på den ved siden av det høyre. Nei, nå gjorde jeg noe fag gærlig. Gå tilbake. Bare bilde deg igjen om det er trykk på det. Ja, det prøver du å trykke på. Nå er den lyden ta. Nå er lyden på. Sjokoladepuddingen sørger for at bitterheten din på bokkølet forsvinner. Ja, ok. Ja, ja. Det får ikke hjelpe det. Jeg kan ikke ha noen bokkøl eller. Rimmen nå, sier han. Ja, vi kommer jo... Vi er jo på fjellet vi nå, vet du. Så kommer det høyere og høyere, altså. Og det kan nok... kan nok riskere det, gitt. Vi kjører jo over Kvikne, ja. Vi begynner å komme opp på Kvikne vi nå, vet du. Bare skau og fjell på hver side, vet du, på sagt. 5% stigning. Ja, da må vi stå bort her og sette på, på chattingene og sånn. 50 vil nå jo jobbe med tuna og brua her. Derfor det er 50. Ja, det er dit. Men dit du får han. Han skulle ha bil i tiden. Nede her da, så jeg tror ikke den blir færre å bare kjøle på grunn. Nei, nå ble det dødt. Den ble rødt. Du ser jo hva han gjør for noe. Han kjørte jo faen meg på rødt da. Han gjorde det, ja, for han kjørte etter bil lastebilen nedpå der. For en idiot? Stiket da. Stopp lenger frem, tror jeg. Stopp her, står jeg. Ja, skal jeg stå oppå der, da? Nei, det kan hende at du bare står lenger frem for at den skal registrere deg. Det er ikke noe å registrere hvis du ser deg på lyset her. Å, nei, unnskyld da. Du ser deg at det finnes sitt. Den der går på timer. Men hvor med lastebilen bak også? Den der går på timer. Nei. Det ser du. Skal se, det lugger i driven av jeg... Da jeg kom hjem fra jobb, så det ut som noen hadde prøvd å bryte seg inn i hoveddøra inn i blikka. Blokka, hvem skal jeg tenke? Soppa så, ja. Bringbærøl og rakelaks. Ja, jo, takk. Ellers har vi det bra. Nå ser bilen langt pokkerevålet borti der. Kjørte.
Skal du si, Ersten, noe må du prøve å smake røyken. Ikke faen, ikke den her. Ta en røykel. Nei. Jeg kan prøve å smake det hvis du smaker sånn reinstyrballer. Så da skal jeg smake på det her også. Smaker ikke på noe som jeg vil i. Det tar tid for å komme igjen, den lastbilen. Nå ja, det her det har rasa. Ja, det her det har rasa. Her er stadig. Det smaker som du kjenner lokalt. Se hvor det har rasa her, gitt. Fy faen. Det her som heter stadig. Stadig, da. Men det var gjort om så har de fått det åpnet veien, jeg ser. Er det smaken som du kjenner lukt av? Er et nedbrent bål som du sikkert har opplevd den dine frie natten? Ja. Smaker som nedbrent bål, eller? Ja. Jeg er ikke noe glad i røkt mat i hele tatt, jeg. Det er ikke noe røkt i hele tatt, jeg er glad i. Liker ikke. Der i stedet. Thank you for following. Thank you for following. No, no problem. Stopp der i stedet, sier han. Ser jeg reklame? Ser jeg reklame? Nei. Hæ? Nei. Stoving. Hvem er dette? Jeg vet jo ikke det! Nei, men... Du ser jo hva som står, da. It's going fine. It's going very fine. We are on the way home. Nå skjedde det en ting bare med. Der i stedet, står jeg. Nei. Det er så mye 50-kjøring å være her. Og så er det oppe her, da. Jeg tror også. Svinger den personen etter bilen, ettersom han følger? Ja. Hva mener han med det? Det er noe som har... Det er noen nye seere som kommer inn på svitsnivet mitt. Og så har de trykket på at de skal følge. Hva er det? Følge kallene som er en gang her. Svitsnivet, en ny svitsnivet, så får de litt inn. Ok. Ja, vi får prøve, forstå. Hvor kvikk er vi? Vi driver jo på kvikkene nå. Ja, ja, det er jo... Det sto jo på skiltet stort her, skriver den, da. Det er jo lenge siden, det, da. Musikken. Jeg gjorde det, før han med røde lyset, så stod det jo stopp her.
kaffe. Det er jo bare vei og skrive å se, vet du. Skriven, nei. Nei, det er jeg som sier det. En trailer og en personbil med henger. Det henger da, ja. Yes. En Toro 1970 ser rene diskolekker, et kjørende diskotekssynsko. Og så skal vi si gjerne rene diskolekter på kjøretøyet. På et sted kjøretøyet. Ja, en trailer som ligger foran her, så. De er synlige, dem. Man kan ikke komme og kjøre i revet på dem og si at vi ikke har sett dem, vet du. Når de har så mye lys. Ja, da har de somnet ved rattet, da. Det de kjører, skriver jeg. Den er rett, ja. Jeg merker noe lyskjøringsstrekk. Måling på hvor fort dere skal kjøre, skriver ned Toro. Det er ikke noe måling der, men du kan... Den GPS-en på den kartet, den... Semi.